I dag så det ca. like mange norsk-amerikanere i Amerika som det nordmenn i Norge. I løpet av 100 år dro opp til 1 million nordmenn over dammen for et bedre liv. Men hvorfor var det så mange nordmenn som emigrerte? Mange har en idé om at det var sult og fattigdom som drev nordmenn til Amerika, men det en myte. I Irland derimot var det en sultkatastrofe på 1800-tallet som i stor grad drev irene over Atlanterhavet. Irland har den største utvandringen til Amerika i forhold til folketall. Norge nummer 2 i den statistikken. Men i motsetning til Irland var det ingen sultkatastrofe her. Det var ikke de laveste klassene som dro, men kanskje de litt over. For i Norge så gikk barnedødeligheten veldig ned, mens barnekullene fortsatte å være store. Så ofte var de som dro over, kanskje barn av storbønder som fryktet for å komme inn i husmannsstanden. Da begynte man å se seg om etter andre muligheter, og i Amerika var det nok av jord, og nordmenn var en ønsket innvandrergruppe. Nordmenn ble sett på som arbeidsomme, religiøse, vi drakk lite, og vi var veldig flinke med jordbruk. Så de første som dro var kanskje ikke ute etter de store eventyrene. De dro ofte dit hvor det lignet litt på der de hadde kommet fra. Så særlig Midtvesten ble de norskeste statene. For der var jordsmonnet godt man kunne dyrke mark. Noen dro jo også fordi de syntes Norge var for trangt. Ikke fysisk, men samfunnsmessig. De så på Amerika som et sted med økt religiøs og politisk frihet, og en større sjanse for sosial mobilitet. Med den industrielle revolusjonen ble overfarten til Amerika mye billigere og dermed mye mer tilgjengelig for folk flest. Arbeidere, sjømenn og andre håpefulle dro i hopetall over til Amerika. Det etablerte seg norske bydeler, norske lokalsamfunn, som var preget av nesten bare nordmenn, som gjorde det mye lettere å emigrere. Du trengte jo ikke engang kunne engelsk for å flytte til Amerika. Ettersom det var en allerede så stor gruppe nordmenn i USA, så var det jo faktisk noen ganger et mer naturlig valg for en ung jente eller en ung gutt fra bygda å dra til New York heller enn Kristiania. Amerika ble etter hvert drømmenes land. Hvis du bare jobbet hardt nok, så kunne du oppnå hva du ville. Hvorvidt alle som dro fikk drømmene sine oppfylt, vel heller tvilsomt.